Hallo! Jeg er Sonja, og nå skal jeg vise deg byen min. Har du noen gang janglet på Vollane? Hvis du noen gang er i gamlebyen i Fredrikstad, så kan du gjøre akkurat det. Så må du huske å dokumentere de gode øyeblikkene, og dele de med de andre. Fredrikstad gir deg en stor byopplevelse, innpakket i en småbys lune atmosfære. Og hele byen knyttes sammen via fergekruset, som selvfølgelig er gratis. Og da kan du fort havne på brygga og ta deg et par duggfriske skummende glass. Foretrekker du litt mer adrenalin i blodårene, er Hvaler et optimalt sted for kiting og andre friluftsaktiviteter. Uansett hva du liker å gjøre, så kan du gjøre det i Fredrikstad og på Hvaler.